Fra bjöd dig alla välkommen, tycker som är så trofast att komma här. Och annars fra bjöd alla som sitter och lusta runt om landet. Vara hjärtligt välkommen till den här stora bibeltimmen över Guds heliga ord. Jag ber en stor bön. Vi tackar dig för det, Herre, till dyrbara ord som du giver oss av våra egna målmål. Här vi kunnat läsa om hur du har skapat oss och hur vi att vi fotlo i synd, hur du har og jöknun alla skrifterna visar oss hur du har gjort en frälsad röjar för ögonen så vill. Tror jag att det här. Tackar dig för det. I Jesu namn. Amen. Vi är kommit i häsne bibeltimmen till Josua kapitel 6. Josua kapitel 6 är en känd fragröjning. Det är ju om ta i Josua och Israels men tog och Jeriko. Och det är ju nog kvars manspat i förrige hörstom. Det ständer första kapitlen om att Herren talar i Josua och säger vi han, jag har givet Jeriko i händertrynar och kongen och allt folk här, så rösko herrmännar, jag har givet er i händertrynar. Och han skipar så fyra, han säger, lät nog alla bottnar för män, gänga och prästarna, vid loron, gänga runt om bojen, öjna färgerna, och torsla blåsa och i härblås lorarna. Och gänga runt om bojen, öjna färger. Och detta skulle då göra, säger han så, och i 6 dagar. Vi kan läsa vers 6. Han sier, Josua, sonen någon sendte nog bo etter presten og sier vi tar, de skulle bæra sottmala ørstena, og tjej prestar skulle bæra tjej herblås og lurar, undan ørsk herrans. Vi har hørt sajens og kvalt om ørstena, og henne høyra vi til jøkken lukka fra at hun ble gjørt og i øyemørsene, så høyra vi om ørstena atter og atter, og hun var nekka høyt særligt. Og vi sa jo sånn så kvalitet at Herren taler i Josua, og han sier så løs at ta jo i prestene færa vi paktørskene tja Herren i atler i hjørn, god ræver atlon, og dette var paktørske Herrens, og vi er nok helt særligt. Hun taler om Guds døm og røye, og han taler om Guds nøye. Låtje av ørskene var kallet for nøye støvleren. Og pakt og lovtalvene der, streng og lovtalvene der, lovene i ujørskene. Og dette er sikkert for tøy som har gransket det, og doa tale om det, sikkert nekk å si om alt hvordan det skulle skiljast. Men nå talar om dømen i rokko mennesker, og hun talar om nøyene og Jesus. Men den ørsten her var òsne vi og hesare feriene rundt om Jeriko. Tar bauran altså rundt enda det inn, og så igjen skulle vi lese vers 20. Men Josua har sagt for folket, tid må ikke skjere her opp, og ikke lete opp munnen, tid må ikke tale år for en tante, og jeg sier vi tikkun råpe. Råpe nå. Ta skulle tid råpe. Så lete han ørsk herrens bære rundt om byen, øyne fer rundt om han, så gjennomførte han etter i tilhalte og var her om nattene. Og 15. vers.
Men kjente at jeg en fører orre opp i det samme som for å løse, og gikk tjejferier rundt om byen. Tar bare seg et av samme hårt som avur. Best gikk og tar hendet deg en tjejferier rundt om byen. Ta inn prestene kjente ferien av blåst og i lurene, sier Josva og folket, råpe nå. Tog Herren og givet til stegen, og stavren og alt som ujønnen skal være Herren og vukt, og skal bannløsast. Verst skøtjan Rahab skal slippe livet av hon og alt de som i husen til henne gjør, at det fire at hun fjallte mennene og vidsendt. Men vær det kom vel fyrir til bannløsta, så det ikke etter at det var bannløst, teka nekka av det bannløsta, og så la oss gjøre at alle herrer og Israels kommer under bann og volde hon og vannlukko. Men alt silver og godt, og alt det å gjøre kåpar i jatene skal være herran halka og komme skattgavar herrans. Folk skjer nu i herre opp, og tar blåst i luranar, tar folk hård i lurar og skaur i egler råp. Da ræpla i muren i grunn, og folk gikk inn i byen, hver bort her som han var stattor, så løs tauget av byen. Vi kan også lese de sørste versene i kapitlet om 25. vers. Men skåsjona Rahab og fedre hos henne og ødelig henne holdt til at Josua slipper livet. Hun var byggvande med den Israels menn, lykket hendende at fire at hun fjallte mennene og Josua sendt. Jeg kan ha Jericho. Talat Josua folk i Sverige henda oi. Han har vært for i Asjon herrens vil ta med og for undra bytje opp at henda bo i Jericho. Fromborna sonsun skal ha missa at han grundar han, og yngsta sonsun skal ha missa at han røys porsene. Såleis var herren ved Josua, og året han kom ut om Atlantet. Vi leser om etter her, at du konga togene, ta støyene med over opp, søttene, nek hundre her søttene. Så støyene med over opp, og han får holdt vi å bytja Jericho oppatt. Og han miste sin eldsta son, så det som Josua har sagt, og han miste sin yngsta son. Jeg tror en underfull hending her, en helt naturlig hending. Det var en tog som var så full av om bei øyemørsene og Josva bøg, at det er metallet, alt det som vi leser her, som hendte. Jericho ble så løs tidse, utan at kasta en stein et lag kjøtt og skått til å nærke. Vi måtte bo innom. Men han fall tog at Herren i alle hjørne var vi og let syna kraft bli avvusta. Og han utfylte sine lyfter. Rahab var det øyneste som ble bjerka sammen med ødlom som i huset henne av euro. Ødlom som hilte seg innanfor huset her, der det avtala at den reie traveren skulle henka. Det var alt bjerka. Øyne kvar var bjerka fra dem og deia, som tror av Kristus. Så vi gonger til at god er han som ræver, god er han som du skapte, og han er han som elskar til. Han er han som er lett sitt løy for til, for jeg frelsa til. Men stendet du honom og møter, og ikke vil takk møter honom, gonger du til grunn der. Her er bare två veier, som en gang sagt. Det er en smale vever og en brøye vever. Den brøye veveren endar undergjengt. Det er så alvorlig å være menneske. Og hvor ble Rahab, hvor fikk hun nøye, kan man spørre. God er sagt at vi ønsker å ta en folkesløvning, som bor her av løyen, ta en tjej folkesløvning i Kanans land. Ta slå ångan at han slipper livet av tøy. Det var arvis for folk som bor langt bort fra. Det jeg finner der ikke noe bo om at for de tar tog og akkurat at de skulle drepe alt.
Men her finner du å vite at de skal ikke slippe livet, annars får de at gjøre til at Israelsmenn får de kunne skøyve lov i. Det var grunn. Hvordan kunne de så gjøre her avtalene ved Rahab? Jo, vi så ikke klart her at nøyen langt under de strenge lovene, så gjeldte nøyen langt her. Herren som lengst siden har lagt alle planer av flest av menneskene, og som har avgjørst for lengre tog i søgen inn i avlagen, at soner hansara skulle vinne alle mennesker etter hansara i deia søgen. Han kunde, og han kan, og han gjør alt ut her. Til alle tøyer, at han teker imot øynene kvarjon, som vender seg til hansara, og tror han. Ingen som kommer til hansara vil korte bostor. Det ble Rahab heller ikke. Det var som vær under de strenge dømen. Men Rahab vente vi. Hun hørt så nek om Israels folk, og hun var kommet til den nye støv, at dette goderen, den rette goderen i ødler hjørne. Hun tror jo av god Israels, og vendte seg til hansara og be om nøye og fekta. Så det var hver menneske få nøye. Rahab giftes vid Salmon og en Israel litt. Og de fikk en son som var Boas. Og vi leser om Boas 17, og synte 17, og i Ruths bok, at det som Boas giftes ved Ruth. Men Ruth var jo Moabslandet. Og her var noe luknande som vi i Salmon, som vi i Rahab, at God har sagt at skulle jo ikke Moab bitter inn i Israels land. Så skulle du ikke slippe bygge her. Minnes ikke nå i Eiblis akkurat hva grunnen var god gav til ham, men han sier at han vil ikke ha nærmere Moab bitter med Israels folk. Han lukket av fekken den her kvinnan nøye, da hun vendte seg til god. Det var akkurat samme til Rahab. Den unga kvinnan vi komma till henne 17 i Rutsbok, hon blev omvänd kan man säga, av att betrakta Louis och ganska ösne de år som värme över henne tala i henne. Hon var samförd om att detta var en god som var värlig och som hon vill tjäna. Hon ville inte höra om att skiljas att från värme över henne. Och hon blev ösne tidsen til nøye og ikke går bostor av god. Jeg som var kvinnerne Rahab og Ruth, som hørte kanskje og synte døkka bakgrunn selv Rahab. Det her kommer vi 2 år om kvinnen som standa i 8-tallet i Jesus i Matteus, Tamar og kone Uria. Man kan si at disse 4 hørte synte døkka bakgrunn. Tamar, hon fikk jo baden vid versfæresjøen og Jota. Hon lumpa igjen. Og til søvnene leser vi det, vi snakker i 1. Mosebok, 38. kapittel. Og kona Uria lät seg forføre av David-konge, og så ikke som han. Men også hesa boar fikk hun nøye, og til kom det standa i 8-tallet og Israels. Det størst at tala om nøye gods, hon så stor, at ånden av okken hei tro tog at god kunde vusta nøye som har vise mennesken, utan at vi vet at det finner videre det i skriften fra god til kjolven. Og så ikke at det gjøkna seg år. Og det sterkaste døm i halvtid som vi finner i skriften om nøye, det var at det var nøye med vurs Manasseh konge. Manasseh konger var soner og en øyla god 8. kong som vi leser om som heter Esekias. Men han vendte seg fra til gode som han har hørt om og som papi hans har dursket så alvarslige og han ble jo den ringaste men jeg alltid at skriften sier at han var den ringaste kongeren i Jota. Det var jo ikke for tvinninger
Og Israel var bort sumtur på den måten at der 20 stammenar, der några stammenar hadde en kong. Og tar kongene som var i Israels stammen, de några og heltene, tar var alle godleser. Men tar som stod og Juda var sommer tryggvante og sommer vantryggvante. Men Manasseh var den ringaste av dem. Og det stender at på grund av det som Manasseh gjørte og det som folket gjørte, under togene til Manasseh, vil Herren ikke vise Juda nei. Det var helt stått etter at Manasseh hadde vært konger og var deier. Da gikk Juda ryset til grunn der, og Israel og Juda mistet landet som da Herren er givet dem. Så gikk det. Men her som Manasseh, det stender at da han var nei, han var tidsen, tar for i krevken, hadde krøkte ui han og fikk fendre honom, og for dreie han til Babel hvis nå vi noen. Det stender at da han var nei, da røpte han til god, og han fikk nei. Han ble en tryggvande med over av gammels aldre. Han er nei gods. Hon er så stor, hon er nettopp for syndere, det er det som Jesus sier. Atter og atter, han var ikke kommet frelser atter. Så mange som hører med kvöld som kanskje er ytla fire, kanskje kjettur om sitt liv og nekva matar. Men Herren kører det ikke bostur om du kjem til hans her. Det er helt sikkert. Her var ikke kører det bostur. Det er om at vi sier takk til det som han har givet oss og tryggva tog i. Og så gjerne øttast han, øttast god. Da jeg så kommer til kjente kapittel, så det er en synderlig hending som her henter. Vi leser her i satte kapitlet at det skulle alt bannløsast, og det ble avværet om ikke å teka nækka av det bannløste. Han lukket av å være og med over som stjøsar nækka, og han gråta ned i sitt kjald. Og Israelsmenn fæls om møter ei, og det rævelig henter at har tepa slæge møter ei. Og enda blir nekker Israelsmenn drippner. Og Josva var pura fri onkon. Han la vist, som har vidt om eldst, og en høyland der av hjørne og græt. Men Herren ber han røysast opp og få rett på vidskiftene. Han sier til sint til samkomne. Tog er ikke vittikon langt. Så alvorlig er det at løy var sint av vera i samkomne. Og det her er hjelp okken, ødlen som kjenner hans navn, at vi lever et høylet liv, så vi ikke gjør skære i samkomne. Men at vi kunne ære god. Som vi elsker oss så høyt. Har måttet så færre røyne finne tæves ned, og tar løyt av og kan av, og så funnet til enda til at det var med oss som Akan av 8 Juda som er gjørst det her. Og han gjort det til at han er gjørst det, og så får vi kjalt i kjønn og grød på hjørne, det som han er i tids. Men så leser vi at den rævlige strenga dømen som kom i han. Det var under lovene. Det var ikke å spille vi. Men synden er stadigvæk heller ikke å spille vi det. Men her var det så løs at han skulle støynast. Det synderlige var det at det kom ikke bare til han, det kom til alt hos kjøn. Det stender dette her som er så menneskenslige, så umetelige sorst å lese. Tar tåk og jeg heter leser vi i kjente kapitlet, verset 23.
Og tog og til å ta ut ur kjalten og hadde det visser til Josva og allar Israelsmenn og lødde det fram for Asjon herrens. Josva og alt Israel som vi honom tog og Akan som Sera og silvere, kappan og godtungene. Dette var det som han er i tid. Så tog og det skiner og døter han seg. Neid esel, småfe og kjalde han seg. Og alt han 80 og får nian i Akorsdal, vet du. Og Josua sier, hvor er du kom i åkken og vannlukken? I det skal Herren komme til å vannlukken. Så støyna i alt Israel han, og tar brent og støyna av teg. Det er sindarlig søva, og det er som jeg sier, så sørst å lese om. Og da menneskenslige og i åkken har kanskje hoa røysa seg med og sier at det er eurat at det små og bøttene skulle løye for det her. Men vi kunne ikke fære med å god og rette seg til god. Han er herren i alle hjørne. Han er avskiljende. Og han gjør hva han vil. Vi var nødt til å bøtte oss for honom. Innast inne og til søgnast så elskar god hvert menneske. Og han ikke nekka syndarens deia. Og dette var loven som var på hendene måten, og dette ble gjørst. Og dette var under en særlig tog at hese lovbøyene gold, og det er gold å bære fire Israelsfolk. Og det er så ikke i fjellmilen at da vi skriver i møter, ta godsbøten av om synd, og vise av hva Moselev sier, men ikke bare Moselev sier det, men også noe testamentet lærer det samme, til vi jo gjerne grov om synden og amoralitet og så rett. Og det er godsfolk, to som helst tingene og av møter, så kommer som over kvars, morgen øyne for det vi ser det, og lukkar som vilja at at disse øysene for å gjøre Moseløser og støyne folk og komme av tog sporene ikke noen. Kanskje bare for å spotte, eller kanskje som mener det virkelig. Men det kommer vi noen som det iverhører seg kilfire til. Han som spyr såløs, han kjenner seg ikke skriften her, det vil påstande. Kjenner du skriften her, og du lyser Mosebøkene her i jøkken og alt gamle testamentet, og setter inn ui alt som sender det her. Så kommer du ikke lese nierstøvende, at vi tar nekka via for å ut av støyne nekra. Men vi tar likevel nekka via gjøre avvære mot syndene, særlig mot siløse og de grove syndene. Det er viser skriften er tydelig av at det er for iverhånd i en lande, og for virkelig ikke bare bli gjørst, men at det blir forsværet som noe godt, ta er øyla stått etter til undergeng. Jeg kunne bostad det, jeg slår i støvn, jeg har jo bostad det, som jeg skriver. Men det er ikke gjørst her i kvallet. Men så er det. Men jeg husker om at det her vi bøtten om. Det er bedre er det ikke så det, at vi skulle være ut og støyne nekkeren, og minne nekker lukte baden, som ikke gjørst, skal ofte vi gjørst, som er så lukte baden her, kanskje, som er på her. Som ble støyende hendet der inn. Det var jo skilt i det, det var med som jeg gjørste, men jeg vet ikke, så litt verdt da. Men det er også om at det er at jeg vet ikke at jeg kan skofte det. Og liva så løs som vi ikke øye liva. Jeg er ikke kjøtt at vi dreier at jeg skal komme at han åken, vi åken nyr og i det som skofte er. Og en søva som er velkjent er jeg tror ikke nekva horsta søvna. Og med oss gikk ut i kava som var smadrønge. Og sånn gikk 18-4. Og så sier han med pappa som knapplega, pappa, jeg stod jo i faudasporene ikke her. Og pappen, der rakte pappan, og han tånkte seg selv, ja.
Hese fotasporene her i kavan, men hvordan vi fotasporene som jeg gjenk vi må inn og løyve? Før jeg mot baden, og en gåa løy, eller en skøyva løy. Så er det her om akka at få okkur at tanke på hatt og på handamaten, og det andalige. Så var ringt fyrdømme, 4 teg som kom 18 år, så løs at jeg kom ut av en skraplan. Det kan være bare vi har lukket gildig, og ikke gjøre nok av at amena og at anse etter løya og være løybøyning og godt fyrdømme. Så løs at jeg færa ut og i alt ringt som vi er sånn høyme han rævelig i nekva matar, og ikke minst ut det. Då jag vet att vara gott fyrdöme här som det är. För alla människor. Till och katt som tryggvande. I 8 kapitlet i Josva så läser vi om att ta skikra och ej. Ta hetta vad finns ett rätt på rätta plats. Så Herren vitt om hon och ta skikra och ej och ta och ej. Jeg skal bare lese noen vers i søgnaste kapitlen her om at alt er som Josva bygde. Vi skal lese fra 13. vers i 8. kapitlet. Da røste Josva Herren og god i Israels altar og Ebalskjallet. Så det som tjener i Herrens Moses er avlagt Israelsmånen etter tog i skriva stender i lovbøk Moses her. Altar av øvåkning gråte, som ikke hjerten anbo var sett av, at tog offre av Herren og brenne offre og drev på takka for. Og han lät her av støynene skjedde avskrift av Moselov, loven i Moses er skriva og lagt fram for Israelsmenn. Og alt Israel, vi eldste og omkjønnermånen og domarsønnen stod på av min årskjønne. Her har vært etter årskjønne. Bort i det av henne levitske presten vi bør og sottmadderska herrens. Alt Israel, bæg henne fremmande og Israels menn, ånder helten iver møter Garensens skjall, og ånder iver møter Ebals skjall. Så løy som tjener herrens Moses og avreg i bo om at sykna Israels folk. Så han leser han opp av årene i lovene, sykningen og banne av atlan hot så som skrivas stendur i lovbøkene. Ikke var 8 år av øtlende Moses er i bo som Josva ikke les opp for alle samkom og Israels vi bare kvinnerne og bøttene og fine fremmande og vittam og våren. For jeg får ganske mer kunnskap om dette her, så kan øyne kvar sjølver lese og slå på 5. Mosebok kapittel 26 og 12. vers og 5. Mosebok 11 29. vers og 22. vers. Her skjønner vi at Moses gjev bo om at dette skulle gjøres, og du skulle lese loven opp og standa såleis vi tvøyme flokken, i og med tvøyme fjøtlen, og så lese loven av begge sikningen og banne. Og dette ble så gjørst her. Det som oververst ganske det at nevne jeg vidjan i snir, til det at du har funnet etter alt der. Så vart jeg skiljer det, så det korset han funnet. Det heter jo så steg alltid i Bibelen, og det hever også vært løyt etter å finne etter alt der, som jeg skiljer ganske ofte. Men nu har du funnet det, og en steg her, du slett ikke råkner vi at det er, men her det så. Så har grivet det undan, og det er særst tydelig at dette alt der som Josva gjør det her i Ebalskjallet. Så det egentlig avhåverst fond, som sikkert for å dreie nekva turister til søgn i jøkken fremtøyene. Da vi kommer til 9. kapittel, jeg vil teka det synes jeg trekt, ja. 9. kapittel, her
iveskriften Svigabrakt Gibonitta. Gibonitta var ett av de folkaslön som bor här tatt vi. Och så kunde det utrotas. Men tar det att fratta detta. Hese tøyen om Israel och att Herren sagt till Israel har frattas. Och tar det att fratta det här att det skulle att utrotas. Men hvis man var ur en land till långt bort så blev man inte utrotad. Det som kom nytt så gjør det var det at de sendte noen menn av sted og fikk torska noe brei opp og noen klæder som var sliten og metalligt og skekkovar. Og så fikk de noen ombå for gubernittar affæra og de løyde av Josva opp. Og de skjøtte bildene inn at de kom fra en land lengt borster her de bo og ville gjerne gjøre sottmål av igjen. Og tar oss så via, det leser vi om her i 19. kapitlet. Josva og tar eldste, tar oss vi som menner. Spurte da, hvem det dit? Jo, vi fra en land lengt borster, og så vuster de maten, og så vi sørger hvordan vi sørger ut. Det er ikke en øye lenger av det, og vi vil gjerne gjøre sottmål av det. Så stender det at Josva tar for å smakke av maten. Vi tar ikke smakke av. Men så stender det her, at Herren spurte det ikke til oss. Det øyla tøtninga mye i okra løyustrykkvande, at alt spyrir Herren til oss. Og spurte ikke Herren til oss og just ned, og da skriva under sottmala. Og det var, hva skal man skriva, men ikke under en sottmala, men da gjør det en sottmala, og på, jeg har haft det framme i hese fyrlest, og stedet. Men det skal ikke komme inn over kveld. Men det var så alvorlig for at det gjør den sottmala, og god øysene. Han sa øyla viktig øysene her, at du gjør det sottmala ved nekran, så måtte du halda. Da gjør det sottmala vi gibernittar utan spira god til oss. Og da det skjøtte feras en 2-3 dager tre, så kom det til her gibernittar bo, og så til at det var et lumpandor. Da fikk vi strip då. Da gibernittar ble så via livet i middelen folk. Jeg hadde vi stekket her. Neste ferien her, så kommer vi til da i Josva teker resten av landen. Og det er veldig under som hentet. Men han tar gjør det til at det er skikkere av landet. Herre, vi takker deg for det. Du dyrer bare år enn øyne ferien her. Om at du skal signe at det kan ønstekken. Og mest også av de som kanskje sitter ved en nybakt i hjertet, Herre. Løy er ikke alltid så lett, og anker som sier, ferien av løy, og kommer ut av en skrabland, får ikke vent vi, klarer ikke å komme ut som kommer ui. Herre, da er eia festa seg Jesus. Han som Herren i alle hjørne. Og noe som ikke er umulig. Da ber vi om. Vi Herrens Jesus er dyrer med navnet. Amen. Vi kan så enda kvalitet vi har synget det i verset 191, og i sangbok Guds folks 1191, Guds årer og arvetan